Det er nice. Det er nice? Ja. Er det nice? Ja, det er nice. Nice? Har du fått fisket noen siden sist? Nei. Nei, nei, nesten ikke. Nesten. Jeg har ikke fisket, jeg vet at du har fisket. Ja, jeg har fisket. Ja. Det, har vi laget sånne jingles og sånne? Nei. Jeg, nei, jeg har ikke kommet sånn. Nei, men vi skal lage det før den blir sluppet. Ja, jinglen er nå 10 bomter, ut på tur. Det er så dårlig. Men det gjenspiller oss i et beskall. Skal ikke gjøre det for avansert. Har vi laget noen notat i dag til hva vi skal snakke om? Nei. Nei. Et veldig dårlig alternativ. Ja. Hadde det vært. Men skal vi ha hver var mikke, eller skal vi ha en mikke? Jeg tror det best med deg. Så nå vi i Ålesund. Klokka 18.47. Ja, vi trenger ikke ha sånn dialekt. Jeg heter Alexis Munthe. Nei, vi skal la være med det. Men nei, det, vi faktisk veldig glad akkurat nå. Fordi det kunne vært verre, det kunne vært motorhavari. Men nå har vi vært igjennom et julagerhavari på tilhengeren til en kato. Skal vi oppsummere litt mer? Ja. Ja, du, fordi nå er vi i den medias res forteller opplegg her. Ja, vi sitter i bilen. Vi sitter i bilen. Vi har med oss også... Hallo, det Frode Bærum her. Backseat driver. Ja. I baksetet. I barnesetet. I barnesetet sitter Frode Bærum. Ja. Han er helt metet, for han spurte etter litt mat for sånn 3 timer siden. Ja, men vi har hatt det... Simen har kamerarigget inn i bilen her nå, en GoPro, så han gikk i dørken. Ja, det alt. Men ok, for å si veldig kort, nå har vi vært på tur i Ålesund, vi har fisket. Vi har hatt great suksess. Jeg var nesten tårevåt i båten i går. Thomas Flem, der kommer en episode om ikke så veldig, veldig, veldig lenge. Der må klippes i, for dette ble en 3 timers take. 3 timers podcast er litt i drøyslaget. Frode har fått fisk, massevis. Han er den som har fått antall mest. Simon har fått masse fisk, og jeg har fått masse fisk. Eller, nei, jeg har ikke fått masse fisk, men jeg har fått størst. dermed så var det jo liksom sånn at, hva er det som skal gå til helvete? For det er jo team bomtur på tur. Så kjører vi av gårde. Jeg har kjent litt, jeg kjente på julaget, det var litt En jul gikk litt tregt, og så tenkte jeg, her er det rom for problemer. Du kjente etter at her er det rom for problemer, ja. Så du bare manifesterte de, rett og slett. Ja, jeg jinxet jo det ganske greit. Og så kjørte vi av gårde, fikk hengeren på hengeren, holdt jeg på å si, båten på hengeren, kjørte av gårde, og så kommer den fyr opp i reven på meg, ut og inn og frem og tilbake. Jeg kjørte litt sent. Ja, og Martin, ned... Stoppe med ruta, ut av vinduet, og liksom, hva i helvete er det, man? Nei, jeg var jo klar for å hoppe ut av bilen og løpe etter, jeg kjente jeg begynte å bli forbannet. Ja. Han oppførte seg dårlig, men det var jo ikke det han gjorde. Det var, han prøvde å varsle om at hjulet holdt på å falle, for hjulet var så slitt at hele hjulet holdt på å knekke i stykker. Ja, men da var vi jo da også tilfeldigvis på vei til Mats. Glemte vi de nå? Ja. Ja, det gjorde vi, men det... Det går med posten, faktisk. Ja. Så Mats, jeg vipser deg noen penger, så du kan kjenne de der rollupsene, for nå kjører jeg ikke tilbake. Nei, nå... Det glemte vi faktisk. Men ok, vi glemte ja. Det vi skulle. Men tilbake, Mats, vi var på vei til Mats, fordi at vi skulle hente noen rollups. Altså, det her er stil. Ja. Heldigvis så hadde Mats sinnssykt mye verktøy, spesialverktøy i hua revet, og en kompis og... Nei, det ikke lov å si. En kompis som mekaniker? Ja, men det var hua revet verktøy, det var det jeg tenkte på. Men hva Mats gjør med verktøyet sitt på sin egen tid, det må han ta opp med kona sin, tror jeg. Poenget er at julelaget var gått, han hadde verktøy, han reiste på hytta og låste opp dørene for oss. Vi kunne bruke det vi ville. Altså, det er så flott å være oppe, for folk er så hyggelige. Så en shoutout til Mats. Ja. For å ha reddet faktisk hjemturen vår. Ja, så da klarte vi å få av hjulelagret. Ja.
fick ratta ner på mekanomen hvor det sto en gäng och skrudde på några driftingbilar som de skulle ha klar till ett land. Ja, vi skulle på fest och de skulle på fest och vänta på oss så vi då fick pressa ut det gamla lagret. Ja. Satt kursen mot närmaste biltema slash T Hansen slash Jula slash I fan ett land så må ju ha denna detta lagret. Mm. Intens googling på vägen. Ja, du fick ju inte med hur långt vi hade kört. Nej, jag fick inte med. Jag satt bara. Visste hur vi var en gång. Visste inte ante ingenting. Bara var egentligen bara hårt ned I Google och klarte att finna då ett lager på lager I Det var ett lager på lager. Ja. På Biltema I Ålesund. Mm. Löper in där. Ser ikke at det kø engang I kundeservice-desken. Bare kommanderer. De så ganske stikk på deg. Jeg skal ha dette lagret her. Fuck off, city boys. Ja, men vi fikk da tak I lager. ja. Og hadde du troen, du ser backseat driver? Jeg var vel en smule skeptisk at denne planen skulle ende med at vi tok hengeren med oss igjen. Det var litt marginer her. Jeg klarte ikke helt å se for meg det bildet. Vi hadde vel egentlig sagt at den hengeren her, den kommer ikke til å bli med hjem. Ja. Men vi skal prøve å få bestilt lagret før vi reiser. Ja. Så plutselig bare utartet det seg til en sånn der flyt-sak, som gjør at det her plutselig bare smakk, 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 ja. Linet seg opp. Jeg vet ikke hva som skjedde, men det skjedde. Ja. For du var liksom med på flowen, men blir du med oss på tur igjen? Eller blir det for mye trøkk? Med din montur. Nei, jeg synes det har vært en fantastisk tur, da. Så det var kjekt. Ja. Men jeg ble absolutt med igjen, ja. Så klart. Og gøy. Nå har vi har snakket mye om julager. Vi må rute det litt inn på fisking. Åja. Ja. Men du, det var gøy. Jeg Hæ? Håper... Driver vi med sånn fiskepodd? Ja. ja. Jeg trodde det var julelagerpodden. ja, ja. Nei, men vi må rute det litt inn på fisking. Du begynte med det var gøy. Altså, ta det litt fra start og slutt din opplevelse. Ja, nei, vi kom jo opp her... Tidlig om morgenen, og skulle ut med Daniel Andersen. Ja, ja. Gulliksen, ja. Som skulle vise oss hvordan langefiske fungerte her oppe. Og det gikk jo greit. Fikk jo noen 8 kilo slanger og noe, det vi kaller hjemme sykkelpumper. ja. Ikke for å være slem, men nesten det var det minste der. Ja. Så vi traff ikke de store beisene, men vi hadde en jækla kjekk tur, og Daniel var veldig hyggelig. Ja. Flott start på turen egentlig. Jeg synes det litt gøy det med å fiske med Daniel der oppe, og det der, jeg føler jo at jeg har kjent Daniel en stund, for vi har pratet mye på sosiale medier og styrt på I lang tid, på grunn av havfiskeren. Altså, det var veldig hyggelig da, å få endelig få seg en tur på hans hjembane. Ja. Selv om han ikke klarte å levere som guide. ja, men det skal være sagt, vi vet at det ikke å stikke på sjøen og hente fisk. Ja. Det går ikke an, og det forventet vi på en måte. Ja. Vi var jo litt skeptiske I utgangspunktet til akkurat denne perioden. For det midt mellom der langen på en måte spiser ikke lenger, og kanskje skal gyte. Den på den vanlige spiseplassen sin, eller har den gått til gyteområdet? Og de plassene jo ikke like. Så det som fungerer på en årstid, trenger ikke å fungere når det gytemodus. For da det jo andre ting som gjelder. Så vi kommer kanskje inn I en sånn der... Ja, hva det som gjelder da, egentlig? da det en såkalt mammafisk og pappafisk. Ja. Og, ja. Men ja, nei, men jeg avbrøt deg egentlig allerede der. Sånn din opplevelse og så videre med Daniel og gyting og ja. Ja, altså jeg har en super opplevelse. Og så kom jeg jo hjem... Ja, hjem og hjem. Vi kom til der vi skulle campe. Det var et fint sted. Opp igjen morgenen etter, etter ikke så veldig mange timer selv, men kanskje 5-6 timer. Ja, 4. Og da... Ja, vi var vel litt senere akkurat den dagen der, for vi måtte rigge båt. Ja. Det var ekolodd som ikke fungerte.
Ja, for der også har jo vi fikset. Det var mekking, ja. Stripsing av ekolod jeg hadde med, og det var kobling med noe strøm. Og... Ja, for der også var det jævla med googling før vi dro. Ja. For det var egentlig bare fordi vi vet at Kato har, vi har jo da fått låne båten til Kato opp her. Lord Tangen heter den. Nei, det båten ut, da kom jeg. Ja, Kato heter Døkkudøstangen. Nei, Kato ble pjusk og kunne ikke være med. Ja. Men ja, og den riggen som vi mekket til der, den fungerte jo. Ja, og det jo da takket være havfiskeren og plasseringen til Frode i fjor. Det det faktisk. Det må trekkes fram. Vi må trekke fram det utstyret. Det kan jeg egentlig si om de marginene på den turen her, det at... Jeg fikk jo da den femteplassen med, nå var det 0,4 poengs margin til sjetteplassen. Så hvis jeg hadde fått en fisk I fjor som var 1 centimeter kortere, så hadde vi reist opp hit uten ekolodd og hatt en ræva tur. Det så små marginer. Det gikk seg til da, så da ble det rigget med ekolodd på en side, tracer på andre siden, og mobiltelefon med kart etterhvert oppe I hjørnet, så vi hadde 3 skjermer. Det var absolutt nødvendig her, sånn fant vi ut etterhvert. Ja, for det startet jo ikke der. Nei, men det som funket da, og det merket vi egentlig litt etter vi var med Thomas. Vi begynte vel egentlig sånn I går, før vi reiste ut med Thomas Flem. Og det, så, da var det traceren som var godt zoomet inn, for det når, hva skal jeg si, hvordan skal jeg forklare dette muntlig da? Når man ser på ekkoloddet, så treffer man en steam, ser steamen står I, torsken har stått mest I bunnen av vannlagene da, kanskje 10 meter over, så treffer man torsken, og da må man ha traceren, for da sklir du gjerne forbi, for de ballene var ikke så store, eller de anslamlingene var ikke så store, mange av de. Så sklir du forbi, og da må du ha traceren på, sånn at du kan vite nøyaktig hvor enn du skal tilbake, samtidig som du har kartet oppe, sånn at du vet hvor du I forhold til kantene og sånne ting. Og så har du da loddet på den andre skjermen. Så det ble et oppsett som fungerte helt sykt bra. Ja. Vi hadde jo også motorguide, sant? Så vi kunne jo ligge smekk I ro. Da var det ikke vi som sklei, ja, men da sklei jo torsken av der vi lå. Ja. Så begge ting sklei, og kanskje I hver sin retning og så videre. Ja. Da ble det jo rint. Ja, men jeg tror faktisk på bygrunnefiske, motorguide, det ikke tingen, altså. Nei, og der ser vi også aldri veldig mange av de lokale proffegutta kjører rundt med baumontert elmotor. Som ikke I bruk. Som ikke I bruk. Ja. Du har kommet til en baumotor som ikke I bruk. Ja. Men videre på turen. Ja, vi kom jo så ut på litt ut på dagen på den første dagen. Hvilken dag vi på da? Da vi, skal vi se, lørdag, søndag. Ja. Søndag første bytorsken. Søndag var første dagen ut på grunna, ja. Ja. Yes. Og da tenkte vi at vi kom litt sent, egentlig. Men det var jo masse båter der. Ja. Og vi lodda litt rundt, for det hadde vi hørt at det skulle være bra, og fant noen steamer. Ja, slapp ned, og det var ikke noe liv I andre enn, egentlig. Nei. Så første dagen så blanka vi vel. Ja, gjorde vi det. Ja, vi gjorde det. Blanka. Ja, vi gjorde det faktisk. Det ble vel tatt en øyepål. Ja, og en sypike. Ja, det var vel egentlig det. Og ja, det var jo sånn middelskøy, men det var spennende å se folkelivet der ute. Ikke at det var fest, men det var I hvert fall mye båter. Det var fest hos oss. Og hos oss var det litt mer støy. Men jeg må bare kommentere det, for vi har jo oppdaget at nå regner med at det en eller annen ålesunding som stikker innom podden og lytter, for vi har funnet ut at folk hører jo faktisk på podden vår, til og med helt oppe I Ålesund. Så jeg håper ikke at vi... Hva skal jeg si? At vi har ødelagt noen sånn stemning som skal være sånn seriøs og veldig fokusert. Fokusert vi, men litt diskotek på fjorden. Når det bilfiske. Litt disko må du ha. Det må det være rom for. Fordi det altså et såpass frustrerende fiske at du må få utløp for et eller annet innimellom. Ja. For ellers så går du, I alle fall, da går jeg I kjelleren altså. Ja, men vi har vært igjennom skriking for det som de kaller for sill, altså det småtorsk da. Vi landet, første fisken som ble landet, så var det... Det var
mye. Ja, det var mye. Og så var det helt andre enden av skalaen. Det var når du drøyde litt grann, og meg og Frode var ute jækla tidlig. Nå hopper vi veldig da. Ja, men det, ja, det litt frem tilbake. Men bare sånn for å beskrive liksom, det skriking og ropingen, men du holdt det faktisk på å ryke en stol til i båten til Frode. Jeg mistet noe fisk. Det ble noe blikking fra land der faktisk, og landet sånn 300 meter unna. Ja. Men ja. Jeg skal ikke hoppe for mye. Nei, jeg må ikke hoppe for mye. Nei, og det, det som vi fant ut av, litt ut på kvelden der, for da skulle vi jo ta kveldsfisk og tenkte at det var god kok. Da fikk vi vel egentlig vite at Thomas hadde vært ute den morgenen som vi valgte å sove litt, for å komme til hektene etter den turen med Daniel og kjøreturen opp hit, som skjedde midt på natta. At han hadde tatt 22 torsk på bygrunna den morgenen som vi hoppet over. Og på ettermiddagen og kvelden så ble det vel knapt tatt noen ting, for fisken var ikke i hugget akkurat da. Nei. Så da tenkte vi, shit, bygrunna var vanskelig. Vi samler krefter, står opp grytidlig, sånn halv seks-ish, måker ned i båten og bestemmer oss for å dra... Ja, det var den dummeste ideen vi hadde, egentlig. Det var en plan, men det var litt mer vind enn vi håpte, og det var rotasje. Så traff vi heller ikke fisk der ute, for sikkerhet selv. Og da var jo... Vi traff garden, da. Ja. Vi klarte å miste en pilk. Det var jo greit. Ja. Så hvis det noen oppe i Ålesund som har fått Rosa Søvik-torsken ja. Med selvlysende bakgrunn så kan han rettes i postkassen til oss eller eventuelt en sinnemelding for at vi har kroket han i fingeren eller noe ja, nå skrøn jeg litt for du ble jo tatt fisk der ute du fikk jo to torsk, Martin Nja så jo som torsk, bare mindre ja, etter her ja Så de var vel kanskje sammenlagt 500 gram? Ja, 600. Ja, sammenlagt. Sammenlagt på en god dag. Ja. Så når vi da kom inn igjen til bygrunneområdet, så valgte vi vel å stoppe innom Thomas, gjorde vi ikke det? For jo. For å kjøpe noe utstyr som vi hadde sett alle brukte der. Ja, B40. Ja, og da i stedet for å dra ut på bygrunna, så var vi der og shoppa, frem til klokka var sånn ja, mellom 10 og 11, halv 12. Og så dro vi ut på, og da fikk vi høre at det var jævla bra fra 9 til 11 på bygrunna. Og da var vi ut av skjærs, eller på butikken og kjøpte ting og tang. Ja. Så da gikk vi glipp av den også. Ja. Så vi var litt sånn, litt for mye all over og rota litt, og fikk ikke fisk. Nei. Men så fikk vi vel en torsk plutselig på 3 kilo. Jeg tror det ligger jo gnudd på en bunnstim som vi så i lange tider. Og da var det en til slutt som hekta haka i en shad som er slapp ned der. Ja. Så da, da hadde vi sprekt den der bobla. Ja, det var da healingen begynte. Ja, da var det litt det var... stemning, men det var ikke kjempestemning. Nei. Før Simon dro i en torsk på 6 kilo. Ja. Ja. Og da ble det manneklemming, og det, ble... og det var sånn stemning, og skriking og roping. Ja, men da traff det... da traff vi. Ja. Ja, da gikk jo ryktet faktisk kvelden etterpå, hørte vel at folk inni Ålesund hadde snakket om disse her som lå ut på bygrunna, som hadde hoppet og skriket og jublet, og det var en liten drittorsk. Og det, de skjønte ikke hva som ble det. Nei. Nå tar vi en liten... vi må ha en middagspause. Vi må ha en liten kumlepause. Ja, faktisk. Nå skal vi på ferga. Det nice. Det nice? Ja. Det nice? Ja, det nice. Nice? Har du fått fisket noen siden sist? Nei. Nei, nei, nesten ikke. Nei, altså, jeg bare håper de bremsene ikke går varme, altså. Ja, for det nå må jo... Ja. Åja, du har begynt, ja. Vi må jo faktisk oppsummere litt. Nå har vi hatt en liten pause. Ja, og den ble litt lengre enn han egentlig hadde tenkt å være. Fordi
Vi har jo som sagt slitt litt med et hjullager som vi har fått byttet, og jeg tror jeg har funnet årsaken til at hjullager ryker. Og det nok fordi at bremsene driver og henger. Er det vikeplikt her? Nei, det ikke. Vi sitter i bilen, og har kommet oss av fergen, og kjørt til Ørsta, Volda. Akkurat kjørt fra Ørsta. Ja, så nå vi snart i Volda. Den bygrensen ganske udefinert. Ja. Men den poeng... vel ganske hard, faktisk, hvis du spør de som bor der. Ja, det... Det er sånn skille på 1,5 meter opp i dalen en annen plass. Men drit I det. Bremsen varm og så videre. Men nå tror jeg det går greit. Spilt litt på det, rygget litt hardt og hengt litt bremsen og slitet ned og prøvd liksom å gjøre alle de triksene som kan gjøre. Ja. Så nå vi på vei hjem. Det 355 kilometer hjem. Til Bergen. Bergen. Til Bergen. Og så skal vi videre ut I Nordhordland. Nordhordland. Ja. Men I hvert fall da, vi var I en oppsummerende samtale med vår co-pilot Frode Berven. Frode Berven, vær så god. Det var gøy. Nei, altså, fordi vi kom jo da... Hvor langt var vi kommet? Vi var kommet til lørdagen. Vi til mandag kveld. Ja. Og da var vi ute og hadde det veldig kjekt på bygrunnet. Vi hadde fått to fisker allerede en dag. To fisker? Så vi var egentlig ganske godt I stil, godt fornøyd og egentlig veldig god stemning I båten. Så vi holdt jo koken til det var mørkt. Så... Nei, bare hen inn I lommen. Vi bare frys på henne. Den tok ikke av seg. Nei. Ja. Riktig. Og koken. Der tok han den, og det var gøy. De beste vitsene dine, du må henge på skikkelig lenge. Men ja. Ja, men igjen da, så hadde vi ikke noe særlig flyt, eller ikke flyt I det hele tatt, på det der fisket rundt mørket. Nei. Det skulle vi få en forklaring på dagen etter, men det får vi komme tilbake til. Så dro vi hjem, og det var god stemning I huset. Vi skal ikke si så mye mer om det, annet enn at på mornings på tirsdag, så... Tok jeg en liten kunstpause. For det, nå har jeg, altså, det har gått I ett med fiske og 2-3 timer søvn og en og annen øl. Ja, det må være lov å si. Da måtte jeg måtte ha en kunstpause, rett og slett, på tirsdag. Ja, du kom veldig sterkt tilbake da. Alltid sterkt. Vi hadde det hyggelig lørdagen også. Ja. Men greien var jo at da dro jo meg og deg ut fra det. Ja, vi dro ut på mornings. Det var tidlig igjen. Vi hadde nok en gang 4-5 timer, tenker jeg, på øyet. Max, med litt sånn halvveis søvn. Ja, og det skal være sagt at det var noe mjød og noen greier som du kom med, så jeg også forsynte meg av. Noe I glasset var det, ja. Ja, så det var ganske tungt å stå opp 05.30. Ja. Men I hvert fall, vi kom oss opp, og vi kom oss I båten. Vi var ute på til sånn 7-ish. Ja. Og var da rett og slett den første båten. På bygrunnen av den dagen til Sundlaten. Det var ingen her når vi kom I hvert fall. Nei. Og vi fant en kjempestim med en gang. Med det vi tenkte var torsk, og det var det nok også. Og det var torsk. Og jeg fisket på den I 2-3-4 minutter, uten å få den til å ta. Med vår vanlige teknikk, som da bestod I å ligge cirka 2 meter over stimen. Med bilken og aldri gå ned I stimen. For da kom vi til å skremme fisken vekk. Ja, for det har vi lært. Det var det mange. Men egentlig alle vi snakket med sa det. Ja. Og det holdt vi oss til ganske slavisk. Så kommer en båt opp på siden av oss og slipper det, og tar et torsk med en gang. Ja, det, vi må jo sitere han da, for det tipper han hører podden også. Men jeg skal ikke ta hele etternavnet hans, men han heter Jørgen S. Ja. Et eller annet. Han har en lyseblå båt. Båt. Og han slapp jo bare rett ned. Det tok 3 sekunder. Og så hadde han torsk. Det som skjer ofte, har vi lært, det at når det tas en fisk ut av stimen, så punkterer stimen og stikker. Ja. Men vi kom jo da sterkere tilbake den økta der, fordi du fikk jo... Jeg hadde på 2. Ja.
etter hverandre ganske kjapt etter hverandre. Det hjort i veien. Den greier jo ikke målgruppen. Ja, og det ganske ironisk da, for det der står hjorteskiltet, og der løper hjorten. 10 meter bak fare hjort, så står det der to hjorter som opprører etter hverandre. Det gøy. Ja. Men, ja. Vi kommer sterkt tilbake nok til det, fordi jeg hadde mistet to. Vi slo godt fra meg i setet, ble irritert, og så fikk du en. Ja. Og den var skikkelig fin, den var sånn 8,5 kilos torsk. Ja, du ble jo ikke mindre irritert av det. Nei, jeg ble ikke mindre irritert av det, men prøvde å være glad på dine veier. Det var ganske, det skinte gjennom ganske greit, faktisk. Litt halvveis med det, kan vi si. Ja. Altså for å si det sånn, det var Kato sin båt som vi hadde med oss, Kato Tangen. Kato Judas Tangen. Ja, den har allerede bare ett sete, for det ene er knekt. Det er ikke oss. Men det var rett før. Det bare var null seter. Men du klarte å holde igjen da. Jeg klarte å holde igjen sånn at jeg tenkte det hadde jeg kontroll på. Ja. Det kostet meg litt å holde igjen på den veien, for det var egentlig... Ja. Det var surt. Den ene fisken var skikkelig stor. Det skjønner jeg nå etterkant, da jeg kjenner på de andre jeg har fått. Så da fikk du igjen, og vi sleit litt med å finne igjen fisken egentlig etter det. Mm. Og så ser vi det rører seg. Da det en av de lokale som vi nettopp har omtalt, som egentlig bare gir oss et tegn, og så peker retning havet ganske intenst, og gir flatt jern. Det som skjer da, at det to andre båter, de bare gir flatt jern også, fra ulike kanter, smeller seg bak i propellstrømmen til han som vi nettopp snakket om, Jørgen, og måker av gårde innover fjorden der. Vi bare, hva skjedde egentlig der? Kommer det et jagerfly? Nei, det gjorde det ikke. Nei, jeg måtte se bak meg faktisk. Det var sånn intens, altså det var vinking, og så var det veldig distinkt, bare sånn, nå skal vi fram. Ja, men vi skjønte jo egentlig ganske raskt at de må ha fått en eller annen info fra utenskjærs om at det var et jæklig bett der ute. Vi hadde ikke tanket opp bensin, så vi bestemte oss ganske kjapt. Ja, vi prøver å henge oss på. Det gamble. Vi kunne nok finne fisk på bygrunna, men sjansen for å treffe vanvittig der ute nå virket stor. Men vi måtte inn og tanke, og det tok vel kanskje 5 minutter, og vi heiv oss på pedalen etterpå. Ut i sundet, og så i alle retninger, så gikk en båt. Og ble helt i villfare. Vi visste jo ikke, hadde ikke kontaktinfo til noen av de båtene. Så da var det rett og slett bare å prøve å kjøre... Skal vi over der nå? Nei, det skal vi ikke, selvfølgelig. Jeg beklager, jeg måtte bare bryte av litt, for vi er jo vi er på vei igjen. Vi kan kjøre over her. Ja. Det er ikke det vanligste å gjøre. Nei. Nei, vi lar være. Ok, vi hopper videre. Ok. Ja, vi kom da ut og så i alle retninger, og fant ikke. Prøvde en retning. Der var det ikke. Prøvde en annen retning under Giskebrua, var det ikke der? Jo, stemmer det. Ja, og der var de heller ikke. Så de må ha kjørt raskt, det så jeg at de gjorde. Og kom inn igjen på bygrunna. Vi bestemte oss fra abort mission. Selv til etterkant så var nok det lurt, for de hadde kjørt en halv time minst utover. Ja, de reiste ut til båene da. Ja. Det som skjedde da vi kom inn på bygrunna igjen, det var at vi fant fisk med en gang, slapp ned, og jeg fikk en på 8,5 kilo i løpet av 10 sekunder eller noe sånt. Stemmer, ja. Så da var det en sånn motsatt effekt, for da hadde vi vært et eller annet sted og kom tilbake, og der lå det folk som ikke fikk fisk, og da fikk vi fisk med en gang. Ja. Da følte vi oss litt kule igjen. Ikke bare litt. Nei, veldig kule. Ja. Det synes vi hadde fortjent. Ja, så da blir det jo det som skjer da, når du gjør sånn, så det er at da må du, da sitter man ned, tar litt med ro, sletter på litt musikk, kruser litt rundt. Har dere fått nok i dag, eller? Nei, dere har ikke det vi har fått. Vi har fått to. Ja, det har vi faktisk. Ja. Så får du kontakt med Jørgen. Ja. Via fikk vi... Ja, altså, historien bak det var at du måtte jo overta båtkjøringen, og jeg visste at jeg hadde sett navnet til Jørgen et eller annet sted. Jeg visste ikke, jeg trodde han het Dag, eller Tore, eller Trond, eller et eller annet. Så jeg
var på Facebook, skannet gjennom alle disse havfiskesidene, og Havfisk Ålesund jo en Facebook-side som verdt å følge med på. Det faktisk litt interessant. Og letet og letet og letet, så kom jeg på at Søren, han har jo pratet mye på, på video til Sunnmørsposten. Så var det inn der, sjekke Sunnmørsposten. Der fant jeg en video med han på, der han var sitert med navn. Og så var det inn på Facebook, opp med telefonen, holdt opp å si, opp med Messenger-telefonen, ringte til han og fikk forklaringen da. At han hadde hatt 5 nedslepp. Du kan fortsette, du, egentlig. Ja, nei, du fikk jo noe i snakk. Han var, tok telefonen med en gang. Ja, hyggelig fyr. Da hadde han hatt 5 nedslepp og fått 4 torsk. Og vi var sånn, ja, damn. Da var klokka begynt å nærme seg 11, og det skulle blåse opp ut av skjærs klokka 2. Og det var sikkert 40 minutter å kjøre en vei fra der vi lå. Ja. Og da ble det veldig lite fisketid, fant vi ut. Så vi soste rundt inn på bygrunna egentlig resten av den. Ja, men så traff, traff vi en ganske hyggelig fyr som vi har blitt godt kjent med. Stemmer, det var Mats som ja. Kom bort til oss. Mats, farlig hvis du skjønner den, så er det greit. Alright. Og snakket om en plass vi kunne fiske flyndre. Kanskje rødspette også. Ja. Så dit dro vi etter vi hadde tenkt oss litt om. For da var vi litt lei av å kjøre rundt etter torsk, uten å egentlig treffe på stimene. Men da hadde jeg jo også kommet. Ja, fordi det som var litt kluet, det som holdt meg igjen, av rene samvittighetsårsaker, det var fordi da begynte det å bli litt ut på formiddagen der. Så tenkte jeg, ok, Simon har tatt seg en god strekk og hvilt litt og spist egg og bacon og sett på været, jeg vet ikke, slapp av. Så var det sånn, ok, hvis vi fiser utover i havet nå, da ryker jo hele den fiskedagen for Simon. Men det ble vurdert da. men det holdt meg faktisk litt tilbake, og det, jeg tror det var derfor vi landet på den avgjørelsen å holde oss inne. Ja, det var ikke en del det. Ja, så hadde vi jo... Det var litt andre ting også, så helheten ble nei. Ja. Det levde vi godt med, synes jeg. Ja. Men da hadde vi jo begynt å knekke koder da. Men da var det jo også litt fordi vi visste at vi hadde jo da fått en av de beste datene 3 voksne menn kan ha. Ja. Noen gang. Ja. Med en... En som vi skal slippe en episode med snart. Ja, jeg tror. Jørgen Flem. Jørgen Flem, nei. Nei, Jørgen Flem. Nå må du ta den. Alle heter jo Jørgen, Robert. Thomas. Thomas. Ja, men det er 2 stykker også som heter Thomas. Ja. Torskviskeren selv. Ja. Jørgen Flem. Den har kommet til å få kjeft for. Ja, det fortjener du. Ja, men ok. Til mitt forsvar. Nå har vi drevet og skiftet julelager, vi har holdt på med ting, og vi har fisket, og vi har sovet veldig lite, så det går litt i ballen. Når halvparten av Ålesund heter Jørgen eller Thomas, ja. Eller Dag, så blir det sånn. Ja. Nei, men det, da er det rett og slett at vi må gjøre oss litt klar etter den daten også. Ja. Litt sånn sommerfull i magen. Ja, for det ble litt sånn starstruck, for han blir jo, altså flere der oppe omtaler han som fiskeguden og laks, nei, laks, ja, lakseviskeren, det var ikke det jeg skulle si, torskeviskeren. Ja, men altså, han fisker jo lakser. Det er jo en mann med et imponerende antall, eller imponerende catch record, eller hva pokker man skal kalle. Ja, altså han har Norges rekord i tuna, ja. Som er nesten 4, altså nesten, jeg ville jo si at han er 4, hadde jeg fått en... Tuna som var rett under 400, så jeg har sagt at jeg har fått en tuna på 400. Ja. Men kjenner jeg deg rett, så hadde det vel vært 18 kilo brunere rett på den der. Ja, det er intern spøk, men ja. Nei, så det er jo, vi vurderte jo da flynde, altså det å ta noe rødspette. Vi hadde en 10-minutter satsing på rødspette. Vi hadde altså sesongens lengste satsing på rødspette til nå. Ja, faktisk. På 10 minutter. Ja, fordi Mats hadde vært ute og fått 2 rødspetter på kjappen. Den ene var hele 50 centimeter. Så det var verdt et forsøk da. Det var verdt et forsøk. Det var noe å ta seg til når vi allikevel visste det at vi
endelig skulle få litt mer tips på hvordan fiske på bygrunna fra han som faktisk kan det. Ja, for vi kan det ikke. Nei, og da var det liksom poengløst. Det føltes veldig poengløst å sitte på bygrunna I to timer ekstra bare for å gnu på noe vi ikke fikk til. Ja. Eller det følte som vi ikke fikk til da. Ja, og dermed så da fant vi ut at det var bedre å brenne 40 liter bensin for å satse 10 minutter på rødspettet. Ja. Men så det, før det, ja. Var jo du og jeg ute med Mats og fisket sandflyndre. Det var vi. Det var før vi plukket opp Simen faktisk. Ja. Det som skjedde da, det var at vi var der ute på toppflo. Det egentlig ganske dødt I sjøen, I hvert fall når det gjelder flatfisk. Men det var en klassiker som dukket opp, og det var... Knurren var I ditten I dag. Knurren I hvert fall I ditten I dag. Knurren I hvert fall I ditten I dag. Nei, jeg beklager andre, men det der faktisk det morsomste som foregår på internett om dagen. ja. Ja, så da ble det en knurren, og ikke noe flatfisk. Og så endte vi Simen, og så har vi fortalt resten av historien. Fram til vi møtte Thomas. Ja. Og egentlig, den møte der med Thomas, det tror jeg vi holder utenfor dette. Ja. Det vi kan fortelle at jeg har kategorisert den fisketuren med Thomas som topp tre fisketurer noensinne I mitt liv. Og det no joke. Men jeg synes det var helt middels. Ja, fordi det deg om det. Nei, altså, det var det fiske der. Det noe av det mest actionfylte jeg har vært med på. Og vi kan jo si det sånn at vi hadde med oss mikker I båt. Det var vårt første feltopptak. Det blir mye redigering. Fordi tre timer med opptak. Og vi kan jo allerede bare her si at den turen, vi utrolig takknemlige for at vi fikk være med ut. Og ja, ja gjestfriheten til folk I Ålesund. Det den villeste turen vi har hatt noensinne. Ja. Som lag I de siste... Ja, altså... Ja, det var helt vilt. Så den episoden, den kommer ganske snart. Ja, og så det en forferdelig irriterende episode, fordi den kommer til å koste lommeboka ganske mye etter hvert. ja, fordi det utstyret der, men det skal vi snakke mer om. Vi skal trekke frem noe utstyr. Vi skal trekke frem noe utstyr. Ja, det skal vi trekke. Og alltid hver eneste episode trekke frem utstyret. Ja, det må vi. Men... Det som jeg synes var litt gøy da, det at når vi, det var I går, I dag det, I dag føler jeg det søndag. Ja, men det Men det onsdag, ja, for det påske og sånn. Ja. Men I dag så hadde vi oss en soloøkt. Vi skulle egentlig bare fiske et par timer på morgenen og rette snuten hjemme, va? Men når vi da har sittet og sett på dette utstyret til... Som var I båten til Thomas. Ja, vi bare sitter og setter på utstyret til Thomas. Nei! De der vitsene, de går aldri slutt. Nei, men det som var veldig tilfredsstillende I dag... Nå det gutta stemning. ...var jo nettopp det å bruke den teorien vi lærte av Thomas I går. Ja. På aktivt bygrunnefiske. Ja. Og uten å avsløre noen ting av det som skjedde I den båten hos Thomas, så kan jeg si at jeg har veldig lave skuldre I dag. Så jeg satt meg bak rattet, rigget opp alle skjermer og alt sånt der, og prøvde å fungere som guide. Ja, men det hjelper. Altså, jeg har jo da personlig beste på torsk noensinne på 9,5 kilo I dag. Ja. Og jeg egentlig strålende fornøyd med det. Ja. Vi trenger altså, ikke avsløre noe mer enn det. Jeg tror ikke vi har snakket om det enda. Nei, og... Altså, vi hadde jo egentlig et eventyrlig fiske I dag. Ja. Vi har kortet ned avstand mellom torskene med enormt mange timer. Ja, altså, jeg har jo da gått fra å ha én fisk på 6 kilo, til I dag ha 4. Ja, på en kort morgenøkt. På en kort morgenøkt. Ja, og det har vært dårligere samlinger I dag. Ja. Det har vært mye mindre fisk å se. Men vi har da klart å knekke en kode. Jeg litt usikker om det var vi som knakket den koden, eller Nei, det var Thomas som fortalte det til oss. Vi har blitt fortalt alle. Vi har fått en knukket knake. Ja, men det funker, og bygrunne torskefiske... Ja, altså bytorsken 2025, de må passe seg. Ja,
Da kommer vi og tar dem, for der blir det action. Ja, det blir helt sykt. Nå, når alle egentlig får vite triksa I Ludo. Ja. Og så ryktes det jo, der jo det må vi snakke litt om. Fordi hvis man ser på Jutta-tuben og går til Seberg og endrer hovedplanen og, og kikker på de videoene som de har for bygrunna, så var det et år hvor det stod mange, mange, mange hundre tonn med torsk på bygrunna. Det ikke det fisket I år. Og det har det vært fablet litt om at torsken følger silla. Og der noen årsklasser med noe. Jeg skal se om jeg klarer å finne fram noen de artiklene som Jørgen Merk snakket litt om. Som omtaler litt grann disse årsklassene, for der en sammenheng med alt som skjer I sjøen. Det har vi begynt å forstå. Og sannsynligheten for at neste års torskefiske kommer til å bli litt sånn som det var, hvis du ser tilbake på de videoene til andre det, den sannsynligheten ganske stor. Det var vel 1994 sillegenerasjonen som var den store bæregenerasjonen for silla rundt Ålesund. Ja. Og nå hadde den silla begynt å bli gammel. Altså det en silla som kommer til Ålesund, sånn jeg skjønte det, og holder seg der. Ja. Og det det ikke hvert år den gjorde. Men begynner å bli gammel, det må vi utdype litt, for det det. Kan en sill bli gammel? Ja, den dør jo av alderdom eller annet. Så eller så blir den spist. Ja. Spist, men den dør rett og slett når den blir 20 år eller noe sånt, så blir det I hvert fall sagt ja. At da begynner det å falle fra noen rett og slett som bare ryker til. Og naturligvis. Så det var den bekymringen jeg hadde, men så var det vel en 2002-2003 generasjon. Som var en ny stor generasjon med mye, mye, mye sill. Så de var litt spent på hvor den kom til å gyte, sånn jeg skjønte du nå. Ja. Om den kommer til Ålesund, så kom det til å bli fart. Ja. Det var vel det som var greia. Ja. Og de historisk sett så kommer han til Ålesund. Ja. Sånn at hvis vi slår sammen alle disse faktorene da, og så tenker vi på det som vi har vært litt med på nå, det jo den bytorsken og festivalen og de tingene. Der må jeg si et par år, for at bytorskenfestivalen som Ålesund sentrumsforening setter I stand, den har et sånt enormt potensiale. Og nå har vi gått ut med en video der de sagt at de skal bli større enn Lofoten torskefiske opplegget. Der har vi aldri vært, så vi vet ikke hva omfang det har. Men potensialet her veldig unikt, fordi du har altså et veldig lavkostfiske. Ja. Altså et veldig et fiske som du kan breie om store gamle, ja. Unge og alle. Alle familier og alt sammen. Og det litt sånn Ålesund, altså folk I Ålesund bjuder på. Fordi vi har aldri opplevd så mye inkludering. Altså, og det her sier jeg ikke fordi at nå skal jeg være sånn, men det en grunn for at vi brenner for å komme tilbake. Nå fikk vi trøbbel med hengeren I dag. Jeg var ganske kjapp ut med bare. Vi bare setter den ifra oss, reiser jeg opp inn og henter den litt senere. Fordi det å komme opp til Ålesund folk, og det gjelder alle, det ikke bare noen få, men alle har vært utrolig inkluderende. Og det må Ålesundingen holde på. Disse turene vi har hatt nå de siste ukene hadde ikke vært noen ting uten folka I Ålesund. Nei, det var helt klart. Og vi hadde ikke hatt fisk. Eller vi hadde ikke lært oss å fiske sånn som vi har gjort. Vi hadde ikke hatt kontroll på altså bytorsken. Altså, Jørgen Mek for eksempel var den som slengte oss inn I det greiene der. Vi har fått mye tips fra sånn som andre hopland, og de har bidratt inn til alt det som vi har liksom, fisket med opp, tips og triks og alt det der. Og så har vi blitt skrudd litt, tunet litt når vi har vært der oppe med sånn som med Thomas Flam. Det som blir spennende nå jo egentlig det å bruke mye av det vi har lært her nå videre, altså mye mye bedre på ekolodd altså det å lese loddestemninger. Ja, for det et nytt begrep. Ja. Fordi det har vi strengt tatt ikke gjort så fryktelig mye til nå. Jeg brukte ekolodd til én ting, jeg. Det å finne sill. Ja. Sånn at vi har dagen. For vi bruker jo mye sill dagen. Det nummer én. Og så det å se hvor dypt det. Ja. Men der tror jeg vi skal ta oss en god
god gammeldags bolle og så bruke litt mer av det vi har lært de siste ukene her. Ja. Fordi det helt klart at det jo et kjempeverktøy. Ja, og så har jeg alltid hørt at folk ser forskjell på fisken på loddene. Og jeg bare skjønner ikke, det jo bare en punkt, en flekk og en strek. Men det går an. Det går an å se hvor stor de til og med. Da kan du nå også fortelle hvordan du skiller en øyepålstim fra en torskestim på et ekolodd. Ja, det ikke enkelt. Men en torskestim, den feider ut I kantene. Og du kan se markante fisker, altså streker på loddet, du får disse bananene. Det ikke det, hvis det bare hard cut på stimen, så det sannsynligvis øyepål. Og det var det ganske morsomt å se, fordi at vi fant en stim ganske tidlig I dag, fisket på den. Det var 3-4 stykker som fikk opp hver sin øyepål som ble krokket rundt oss. Og da skjønte vi at ok, dette en øyepålstim. Men det det ikke alle som ser på loddet. Det ikke alle som observant på det, så det lå jo 30 båter inn på der og fisket I sikkert I en time eller annen uten at de fikk torsk. Men det jo fordi at de fisket på feil. Altså feil art, dessverre. Og da det liksom, bruk loddet, bruk teknologien som finnes, for å, hva skal jeg si, forstå fisket bedre da. Men nå, vi må, da vi egentlig, vi ikke kommet til veis enda helt. Nei, og jeg litt spent på om vi kommer oss til veis enda. Fordi, men vi kommet til veis enda I denne podden. Ja. Så jeg tror vi ja. Sender den tilbake til Frode der, og så kan Frode komme med en liten sånn oppsummering. Ja, jeg tenkte bare oppsummere litt disse dagene her, for vi kom jo opp på søndag, og da var vi, vi hadde noen teorier, og vi fisket og fikk ikke fisk på søndag. Mandag fikk vi to stykker, da begynte vi å komme litt på gli. Tirsdag fikk vi to på selvstendig fiske, og så skjedde det noe mer etterpå. Som gjorde da at I dag så fikk vi 5 fine torsker på snittvekt 8,5 kilo. Og når vi da på søndag, når vi kom ut og så at de rundt oss tok fisk, var vi sånn, åh, de så flinke, hva gjør vi gærent, alt feil, og det her fikk ikke vi til. Til I dag å være de som får 5 fisk, kommer inn på brygga, folk strømmer seg rundt. Åh, vi har ligget på bygrunnen hele dag, ikke fått noen ting, vi lå der I går, fikk ingenting. Hvordan har dere fått 5? Da var vi liksom de som kunne ting. Vi ble litt høy på oss selv. Ja, på 3 dager så gikk vi fra å være de som ikke fikk fisk, som lurte på hvordan alle andre fikk fisk, til å bli de som faktisk fikk fisk. Ja, vi ble bjellesauer. Ja. Det var veldig godt manøvrert og lest, loddelest av Martin der. Og fant stimene, lå på stimene, slipp ned sånn. Og jeg og Simon gjorde sånn vi fikk fortalt av Thomas. Og vi fikk fisk. Ja. Og vi fisket forholdsvis jevnt med de store, store navnene der ute. Så vidt du kunne si, de fikk kanskje litt mer enn oss, men vi hang på. Altså, vi nærmer oss noe. Ja, vi traff jo han Sondre ut på der da. De hadde jo en full binge da. De hadde jo holdt på en stund. Ja, de hadde også vært ute av skjærs. Det hadde de. Ja. Så, men de tok mest på bygrunnen, sa de, I dag altså. Ja, ja. Men vi fikk jo bra med fisk da vi altså. Og det var kanskje en dag da var minst fisk inne, eller hva I hvert fall det folk sa. Ja, det, men vi måtte jobbe. Vi jobbet knallhardt I dag. Ja. Vi brukte rett metoder. Lodda stemningen bra. Og det var veldig tilfredsstillende at det klaffet. Ja. Men det viser også at den fleksibiliteten man nødt til å ha som sportsfisker på rett og slett det å kunne tilegne seg ny informasjon. Altså, det ble litt sånn som Frode sa det vel tidligere I dag, I det vi var på vei ut, at nå det eksamen, gutter. Ja. Da har vi fått både teori, vi har hatt praksisøvelse, og nå det eksamen. Så da må vi jo spørre doktor Bervin her. Besto vi eksamen I dag? Jeg vil si vi besto med glans. A pluss. For kartlesing og lodding. Og nailene. Skikkelig naila det. Det var en utvikling fra søndag som var helt vild. Simon tok jo fisk på fisk på fisk.
fisk I starten der. Tre stykker. Kjapp, bang, bang, bang. Jeg fikk to til slutt, så jeg tror vi leverte alle sammen. Ja. Kjempebra utvikling, og eksamen bestått. Det en A+, ikke det? A+. A+, ja. Da må jeg godt fornøyd. Men med det så tror jeg vi skal runde litt av. Ja. Og det som jeg bare oppfordrer alle til, nå skal vi legge ut ganske så snart vi kan, etter redigering, episoden med Thomas Flem. Den må dere inn og høre. Det kanskje den beste episoden vi noen gang har spilt inn. Takk for I dag. Takk for I dag. Det nice. Det nice? Ja. Det nice? Ja, det nice. Nice? Har du fått fisket noen siden sist? Nei. Nei, nei, nesten ikke. Nesten. Jeg har ikke fisket. Jeg vet at du har fisket. Ja, jeg har fisket. Ja. Det, har vi laget sånne jingles og sånt? Nei. Ja.